Norske soldater på oppdrag i Kosovo og Somalia har flere ganger skutt og drept sivile. Forsvaret har ikke vært særlig åpen om disse episodene. Nå skal du få møte noen av soldatene og offiserene som var med på de dødelige oppdragene. Arild Brandvik er oberst og har vært i Forsvaret i mer enn 25 år. Han har tjenestegjort i flere FN- og NATO-operasjoner. Han vet at Forsvaret har sine hemmeligheter. Det er jo sånn at i alle de operasjonene egentlig som vi har vært med på, fra Libanon og fremover, Libanon, Somalia, Irak, Afghanistan, Bosnia, Kosovo, så har det vært tøffe episoder. Det skjer omtrent alltid det. Som ikke allmennheten blir informert om? Ja, eller i hvert fall som ikke kommer ut til allmennheten. For det er jo ikke sånn at på en måte Forsvaret føler at de er pliktige til å informere om alt som skjer. Å, herregud. Nå slo hjertet litt fortere, gitt. 17. og 18. mars 2004 slåss norske soldater mot demonstranter ved landsbyen Kaglavica i Kosovo. Den norske styrken fra panserbataljonen og 2. bataljon i Indre Troms reddet mange serbiske liv. Likevel fikk vi ikke vite alt som skjedde i Kaglavica. Dette er soldatenes egne filmopptak av det som foregikk. Under hele den massetjeneste, altså demonstrasjonen i Kaglavica, så var vi i livsfare. De var villige til å bruke de midlene de hadde for å komme seg inn i landsbyen. Derfor brukte de da stein, molotov cocktails, jernstenger, både til å slå og til å kaste mot oss. Og ved en anledning så ble en av lagførerne skutt i kneet. Kosovo-albanerne ville lynsje serberne i byen, men ble stoppet av norske KFOR-soldater. Forsvaret bekreftet tidlig at soldatene hadde skutt og drept én albaner. 20 nordmenn ble lettere skadet. Allerede på vei inn mot landsbyen kom det til sammenstøt mellom nordmenn og demonstranter. Mange gjør hva som helst for å prøve å stanse oss og få oss ut av kjøretøyene våre. Og det gjør at vi også presser oss fram med vold og dytter på folk, og til dels antagelig skader noen med å presse oss gjennom Oblitz. Ja, at dere kjører over dem, mener du? Ja. Altså, jeg vet ikke om noen som ble direkte kjørt over sånn at det kunne være dødelig, men at vi kjørte over bein og sånn, det vet vi jo. Flere av demonstrantene gikk til angrep på KFOR-styrken, og norske soldater måtte løsne skudd. Det var ikke én, men seks albanere som ble truffet. Minst to ble drept. Nå vet jeg at det som kom ut i media var at vi hadde skutt sjåføren i den bilen. Og det kommer det egentlig ikke fram at det også i den samme episoden hadde blitt skutt en person til. Kan det være at norske soldater tok livet av flere? Vi vet jo ikke hva som skjedde med de vi skjøt i beina. For vi fikk jo ikke tatt hånd om dem. De ble på en måte bare frakta bakover i folkemassen, og vi så aldri noe mer til de. Sånn at det vet jeg ikke. Andre juledag 1992 var norske FN-styrker på plass i Somalias hovedstad Mogadishu. Gjennom flere år deltok til sammen 260 nordmenn i en omstridt FN-operasjon. Internt i Forsvaret omtales den som tragisk og grisete. Norske soldater deltok i trefninger. Sivile somaliere ble drept. Hjemme i Norge fikk svært få vite hva som egentlig foregikk. Ove Naustdal var en av offiserene som ledet den norske FN-styrken i Somalia. Det som kom til offentligheten, det var jo for eksempel det nedslaget da vi fikk norsk personell skada. Da ville det jo øyeblikkelig bli vanskelig å holde noe tilbake, fordi det er alltid noen som ringer hjem. Men det ble aldri informert om episoder hvor norske soldater kunne ha tatt liv? Nei. Det ber jeg ikke om. Jeg kan ikke gi deg noen skikkelig
grunn til at det ikke blir gjort. Ved et tilfelle besvarte norske soldater skyting fra et sykehus som var beleiret av somaliske militssoldater. Flere somalere ble drept, men hjemme i Norge var det stille. Andre ganger ble nordmenn angrepet under eskorteoppdrag i Mogadishu. Soldaten som her skal fortelle vil være anonym. Det som skjedde i Somalia er fortsatt betent. Vi hadde levert på flyplassen i Mogadishu, og så kjørte vi med tomme eskorte tilbake uten noe lastebiler eller noe personell med tilbake uten noe eskortepersonell. Og da hører vi noe voldsomt med skyting foran eskorta. Og da var det en kamp, tror jeg, mellom familie eller noen klanmedlemmer eller hva det var for noe, som skjøt på hver sin side av en trang gate. Og det jeg ser er at det bare murpussen spruter, og at det ligger folk i gata som er skutt. Og da kjører vi fort gjennom, og da kommer det en ut av en døråpning med en kalasjnikov og sikter opp mot den vogna jeg var med på. Og da er det en som står i nærheten av meg og skyter det mennesket inn i døråpningen igjen. Hvem var det som skjøt? Det var en nordmann. Flere FN-soldater som deltok i Somalia bekrefter at de var involvert i episoder hvor sivile ble drept. Noen ble skutt, andre ble overkjørt av pansrede kjøretøy. Ofte ble hendelsene forbigått i stillhet. Noen ble ikke engang innrapportert. Sånn som den ene episoden jeg var med på selv, da gikk vel jeg til et høyere befal og spurte om at her bør vel noen rapportere. Og da fikk vel bare til svaret, ja, det er mulig, jeg skriver en liten rapport på det. Og jeg tenkte ikke mer over det, men da hadde jeg i hvert fall følt at min plikt er å si fra. Hva om det ble en rapport på det, det vet jeg ikke. Men kan det være at sånne skyteepisoder ikke blir rapportert igjen? Det kan godt tenke seg, for jeg har ikke hørt om denne episoden eller lest om den noen steder, den jeg selv var med på. Men det var også andre type hendelser som samfunnet hjemme i Norge ikke fikk vite noe særlig om. Det hendte at enkelte av de norske FN-soldatene begikk overgrep mot sivile. Det er noen episoder på det. Vanlig sånn soldatetikk kanskje ikke ble helt fulgt. Hva kan du fortelle om det? Nei, det har jeg ikke noe lyst til å fortelle noe om. Var det overgrep mot sivile? Ja, hva du legger i overgrep, men ja, du kan jo kalle det det. Ikke seksuelle overgrep, men ja, bruk av makt. Utført av nordmenn? Ja. Hva tenker du om det nå i ettertid? Det har jeg tenkt på både da og etter og nå. Det er veldig uheldig. Det er noen år siden norske FN-soldater var på jobb i den somaliske hovedstaden Mogadishu. En av dem som hadde ansvaret beklager at det norske samfunnet ikke fikk vite om de alvorligste hendelsene. Her har det vært informasjonssvikt fra Forsvarets øverste ledelse når det gjelder denne type hendelser, fordi man ikke har hatt noe kultur for det. Forsvarets manglende åpenhet ved flere av utenlandsoperasjonene fikk konsekvenser. De fleste visste lite om hva norske soldater ble brukt til under sine oppdrag i utlandet. Og dagens ledelse for de norske utenlandsstyrkene, ja, de påstår at Forsvaret heretter vil være mer åpen om sine FN- og NATO-operasjoner. Å restaurere gamle bygg er tidkrevende. I den kubanske hovedstaden Havana går det ekstra trått med å pusse opp gamlebyen. For ikke alle kubanere er nemlig like begeistret.